Første etappe. Bare mye energi i omløp, og det er lett å gå på en smell. Dette er etappen for deg som kan holde hodet kaldt og slå til på riktig tidspunkt. Hold igjen i det bratteste partiet opp mot toppen, og gi gass ned bakken. Da har du 400 meter med slak utfor til veksling. Andre etappe, tradisjonelt kalt Norabakken, etter etappens korte, men bratte stigning. Den starter med 400 meter lett utfor, før du kommer inn i selve Norabakken. På toppen av det bratteste er det fortsatt 500 meter med slak stigning opp til veksling. Tredje etappe. Det er en etappe som passer for langsprinteren. Der er det 300 meter flatt, rett bortover. Etter en 90-graderssving går det slakt oppover, før du har 100 meter utfor mot veksling. Fjerde etappe kalles Berg og Dal og er en av stafettens mer utfordrende etapper. Den er ganske lang og samtidig en kupert etappe. Den starter lett, det er viktig å ikke brenne alt kruttet i starten. Gjennom universitetet er det flatt og slakt oppover. Og når du er på toppen med Meteorologisk institutt, er du fortsatt bare halvveis. Gjennom Forskningsparken er det et nytt kupert parti. De siste 100 meterne er flate. Den femte etappen er ganske lett hvis man klarer å holde igjen de første 250 meterne opp bakken. I svingene nedover mot vinneren, så er det viktig at man finner korteste vei.
Husk at det en liten kneik de siste 150 meterne mot veksling. Sjette etappe kalles Lille Besserud og inneholder stafettens lengste sammenhengende motbakke på ca. 800 meter. Etappen starter flatt. På toppen av bakken er det fortsatt 300 meter inn til veksling. Sjuende etappe, Besserud, i manges øynene stafettens mest krevende etappe. Da skal du stige 100 høydemeter på 1790 meter. De første 300 meterne flate. Midtveis det et bratt motbakkeparti. Så følger en liten flate, og litt nedover. Og så det 500 meter med stigning opp til veksling. Åttende etappe etappen for utforspesialistene. Når du kommer til 180-graderssvingen, husk å løpe innersving. De siste 300 meterne til veksling flate. Niende etappe etappe for langsprinteren. Den stort sett flat. De siste 100 meterne til veksling litt utforbakke. Tiende etappe stafettens lengste etappe. Den kondisjonskrevende, selv om første del av etappen lett.
Fra undergangen og inn til veksling er etappen kupert. Elfte etappe er en av stafettens lengste etapper, samtidig en etappe med mye tilskuere. Gjennom Frognerparken kan farten bli stor. På slutten er det en liten motbakke inn til veksling. Tolvte etappe er stafettens korteste etappe. Her gjelder det å ha stor fart. Husk å løpe 90 grader svingen klokt. Trettende etappe starter lett. Midtveis i etappen er det et lite motbakkeparti. De siste 200 meterne til veksling er flate. Fjortende etappe, fra gammelt av Charmeur-etappen, er nok en etappe for langsprinteren. Pass på at vekslinga ikke kommer for brått på. Når du er ved rundkjøringen, er det bare 100 meter igjen.
Siste etappe er stafettens nest korteste etappe. Det er en liten motbakke inn maratonporten. Så er det 250 meter igjen til mål.